og samtidig at vi slipper å ødelegge selve byen ved å ha parkeringskjeller og parkeringstilbud overalt. Og det parkeringskravene for boliger, de ødelegger også utområdene i selve byen. Så egentlig så er dette en nøkkel for å få til de hyggelige, trivelige offentlige rommene. Det er å sanere biltrafikken, og det betyr bygge parkeringshus. Og så må dette finansieres, og da må vi blant annet vurdere en ny frikjøpsordning. Det gamle opplegget som forsvant for noen år siden, men det blir en helt ny type frikjøpsordning da, som må spesiallages nettopp for denne løsningen. Så det er også ting som må utredes. Vi må et forslag fra idékonkurransens vinner, det var å lage grønne tverrgater, og det går jo inn det samme. Altså, hvordan utvikle nye utområder i en by, som faktisk befolkningen kan bruke på en helt annen måte, i stedet for at de gatene står og venter på en tilfeldig bil som skal kjøre forbi. Altså, vi må tilbake dit at vi kan bruke byens gater. Så det blir også utvikling av en typologi for nye bygater. Hvordan skal de se ut, de forskjellige typene nye bygater i en by som i stor grad saneres for biltrafikk? En annen utfordring som kom veldig tydelig, det er forbindelsen over jernbanesporet. Her la vinnerforslaget inn store lokk og forslag, men her går elvepromenaden langs etter. Strømsø har to kontakter med elven, det er her oppe og det er her nede. Det å få etablert en ny kontakt her blir ganske viktig. Men det er ikke nok at det er en bro over som går fram, det skal også være et sted. Altså det er veldig viktig at det stedet, den broa her, henvender seg til elven og blir attraktiv, og at det ligger noe bak som er attraktivt. Og nå samtaler vi med Rom Eiendom, som eier det meste her, og de er helt med. De er helt med på opplegget. De er med på å diskutere parkeringskapasiteten, de er med på å diskutere hva skal vi gjøre her, hvordan skal vi komme over, vi samtaler også med Jernbaneverket. Altså, dette er folk som er med og er i ferd med å bli entusiastiske. Rom er det faktisk i veldig stor grad. Og det er jo helt grunnleggende for oss å få endret på byen. Så hvordan kan Strømsø sentrum gå mot klimaneutralitet? Jeg har flere virkemidler som jeg kunne nevnt opp, sånn som nye maksimalkrav for i kontorbygg. Vi jobber med en bildelingsordning. Og en ting jeg ikke skal glemme, det er at medvirkning, altså hvordan jobbe sammen med befolkningen, der har vi blitt utfordret veldig hardt. For vi er planleggere og jobber på våre måter, og så sier de nei, dere må lage noen som jobber nedenfra. Som det ble sagt her, altså noen som kjenner befolkningen, og noen som jobber sammen med befolkningen og gjerne konfrontere kommunen. Så dere må lage deres egen opponent på en måte. Og det er en morsom utfordring, og den skal vi ta og se nøyere på. Det er både spørsmål om finansiering, organisering og mye rart, men den skal vi absolutt ta, den utfordringen. Så, ja, da går jeg ikke videre inn på det, men jeg går over på dette med klimaneutralitet. Ja. Da opplever vi at det er noen ting vi har sånn brukbart tak på, altså, som vi kanskje skal kunne få til med virkemidler som vi kjenner i dag. Det er regionalt knutepunkt for handel, det å styrke handelsfunksjonen. Da. Og så er det dette å lage, altså få utviklet gode arbeidsplasser, kontorarbeidsplasser, høyutnyttelse, tett på jernbanen. Det mener vi også er fullt realistisk, det bør vi prøve å få til. Å lage en attraktiv bydel å bo i uten bil? Ja, vi tror det. For vi har blant annet tak om virkemidler når det gjelder parkering og trafikk, som er en sånn grunnleggende forutsetning for at det skal bli attraktivt å bevege seg der. Og er det attraktivt å bevege seg, så ligger det allerede i dag veldig mange funksjoner. Det blir både elveparker og handelstilbud og servicetilbud og jernbanen og så videre. Ny energieffektiv bebyggelse? Ja. Futurebuilt griper fatt i det. Vi kan få til ganske mange gode forbildeprosjekt. Den nye bebyggelsen, den bør kunne holde en brukbar standard. Og redusert bilbruk internt. Men det er en del områder hvor vi virkelig leter etter grepet. Og det er å finne ut hvordan skal vi få en storstilt rehabilitering. Altså noe som monner. Altså, for det går jo ikke an å lage en klimaneutral bydel hvis det aller meste 70-80-90% av bebyggelsen holder veldig dårlig byggteknisk standard.
da det for lang vei å gå. Altså, hvordan få til denne rehabiliteringsbølgen? Og det en utfordring vi deler med alle dere, og med fremtidens byer, og som staten også jobber med å prøve å få til ordninger på. Og vi håper virkelig at, her, at vi her skal finne grepet. Og det krever også antagelig andre måter å arbeide på. Altså. Et slags enekontor, noen som inspirerer folk til å gripe fatt I sine egne bygninger og eiendommer og så videre. Og hvem skal gjøre det, hvem skal finansiere det, hvordan skal det organiseres? Og så det dette med å produsere store mengder energi lokalt. Altså skal man være klimaneutral eller plussområde? Hvordan I all verden, da må man jo produsere energi og selge den energien. Bærekraftig energi må produseres og selges for å kompensere for det man bruker. Og hvordan skal man få til det? Det riktig å sjekke innenfor Strømsø bydel om vi kan gjøre det? Ikke sant? Det riktig å montere opp en masse solceller som koster veldig mye og gir lite? Eller skal vi lete på bynivå? Skal vi lete på regionnivå? Hvor det fornuftig å produsere energi? Det en analyse vi må ta. Og hvor vi må ikke binde oss opp til at dette skal gjøres lokalt. Det vanskelig å få levert energi til fjernvarme. Det kan være lite effektivt å produsere strøm lokalt utover det bygget selv trenger og de nære omgivelser. Altså disse nærprosjektene jo veldig gode, sånn som Marienlyst skole som fungerer sammen med kunstgressbanen og bad og så videre. Det fungerer veldig godt. Men å levere til fjernvarme veldig vanskelig. Og det vanskelig å produsere strøm effektivt nok. Så her må vi faktisk, tror vi, lete over et større skala. Og så det dette med å endre livsmønster. Som alle sier, altså hvis ikke du kan kjøre bil, så hjelper det ikke om bilen bra. Man må rett og slett leve på en bærekraftig måte. Og det klart at hvis vi skulle ta dette seriøst og si at vi skal få til en bydel som klimaneutral, da kan ikke innbyggerne der dra på turer til Europa 4-5 ganger I året med fly. Ikke sant? De kan ikke gjøre det. De svirer hele klimaregnskapet vårt med en gang. Altså, så et av spørsmålene hvor seriøst skal vi gå fram? Skal vi bli klimaneutrale, eller skal vi begrense målsettingene? Skal vi si at nei, det der må vi overlate til staten? Det får de jobbe med. Vi setter grensene her, sånn definerer vi våre målsettinger på veien mot klimaneutralitet. Så vi må ta en seriøs diskusjon om hva som riktig å trekke inn I dette prosjektet, og hva som faktisk må ligge på andre arenaer. Men vi må også gripe fatt I det. For hvis ikke folk lærer seg å kjøre bilen, så det ikke noe hjelp I å ha den. Så vi nødt til å påvirke befolkningen, skape entusiasme, skape engasjement, og gjøre at befolkningen får følelsen av at de med på noe som viktig. Det nok helt grunnleggende, og der har vi en veldig stor og interessant utfordring. Jeg har noen ord om et kvalitetsprogram som FutureBuilt har laget, som en nødvendig supplement til dette her. Har jeg noe tid igjen? Det bra, det fint. Skal se hvordan får jeg den opp neste her? Hvor det der? Nei. Den skulle ligge under her, den. Se, der den. Så FutureBuilt jobber med et kvalitetsoppfølgingsplan som skal være et verktøy for forbildeprosjektene. Men denne planen, den laget med sikte på bygninger I utgangspunktet. Men I FutureBuilt så tar man hensyn til hvor bygningene ligger, altså hvor de ligger I byen, hvilket forhold de har til servicetilbud, til handel og så videre, og transport. Sånn sett så veldig mange av temaene vi trenger egentlig behandlet I dette kvalitetsoppfølgingsprogrammet. Men nå har vi en ordentlig gjennomgang av det programmet og prøver å knekke det om til å gjelde for en eksisterende bydel som Strømsø. Så vi prøver å bygge om malen til en bymal fra et prosjektmal, kan man si. Sånn at de kriterier som gjelder for FutureBuilt, det 50% reduserte klimagassutslipp I utgangspunktet for energibruk, materialbruk og transport. Og det skal beregnes ved hjelp av Statsbygg klimaregnskap. Og formålet med kvalitetsprogrammet, det å utvikle bedre prosjekter og lavere samlet miljøbelastning. Det skal være et aktivt prosjektdokument som støtter opp om prosjekteringsarbeidet og sikrer at miljøhensyn inngår som en del av vurderingsgrunnlaget I alle beslutninger.
klare og målbare mål, fordeling av ansvar, struktur for dokumentasjon og struktur for resultatoppfølging. Så dere skjønner at vi som er målrettet planleggere, og som ikke liker for mange utredninger, vi synes dette her er et veldig bra redskap. For gjennom å gå gjennom det og utvikle det, så får vi orden på målstrukturen vår, vi får orden på handlingsmønstret vårt, og vi får orden på oppfølgingen vår. Så dermed så har vi store forventninger til å få brukt dette programmet på bydelen når vi bare får omarbeidet det. Så for den, det er virkelig et system som kommuner kanskje kunne brukt en god del, nettopp fordi det er veldig operativt. Så i stedet for at man liksom planlegger på avstand, så må man gå rett inn i problemstillingene og tenke handling mens man planlegger ved å bruke denne type redskaper. Så som kommune skal dette bli meget interessant å jobbe videre med. Det ivaretar også, har også en ambisjon å ivareta BREEAM-kriteriene. Altså dette prosjekt, dette kvalitetsoppfølgingssystemet, det har også som målsetting at de som følger det skal kunne ivareta sine egne mål utover de som er FutureBuilt sine mål. Sånn at man kan bruke det i prosjektet sitt som det eneste, kan du kalle det, miljøstyringsverktøyet. Da. Så det er et sånt kommunikasjonssystem hvor man formulerer inn sine egne mål og ikke bare på en måte bekrefter forhåndsdefinerte mål. Ja. Så du kan si, jeg sier helt til slutt litt om økonomien vår. Og det er ganske også viktig for hvordan man skal få til disse tingene. Hele prosjektet FutureBuilt i Drammen kommune må drives over driftsbudsjettet. Vi har ikke noe eget prosjektbudsjett. Så her er hele tiden hva man får til. Man må jobbe så økonomisk effektivt som mulig. Men vi har mulighet for særskilt investering når vi har gode prosjekt. Så det er satt av en ramme. Eller vi håper det blir satt av en ramme, for å være helt precis, vi er midt i budsjettprosessen, hvor vi kan rett og slett søke formannskap om penger, for her har vi noe vi må bruke penger på. Og det er vi veldig glad for, den strukturen, for det er da en veldig handlingsorientert struktur, hvor man ikke må planlegge 4 år på forhånd. Så vi skal nå, vi har nå en politisk sak, hvor vi skal konkretisere, hvor vi kommer med disse rammene, og så skal vi ha en ny sak våren 2011, hvor vi har jobbet oss gjennom dette kvalitetsoppfølgingsprogrammet, og gjennom den prosessen fått på plass mer konkrete handlinger og mer konkrete mål. Så skal dere komme på Fjell Barnehage og Marienlyst skole, de som har lyst, på en liten befaring. Og da får dere jo se litt hva vi har fått i praksis. Takk for meg.